Ja, da vi her i Åsmundsviga, som det heter. Det en av badeplassene til Justnesrøya, eller på løypa rundt Justnesrøya. Og dette en skjult perle. Her det fantastisk fint. Vi skal rett og slett bare gjøre det litt mer tilgjengelig, rydde litt, så alt her på plass, som vi ser. Og fantastisk å kunne sidde ned til sjøen og se over til Hamresanden og Rona og nyte sommeren og det gode livet. 2 minutter unna for de som bor på Justnesrøya. Her skal vi kose oss.